at nå kommer det en video der det er fem ting du kan gjøre når du er på hytta. Nummer 1, det er at du kan leke med en klokke som er på hytta. Du ser at den er helt feil, den er ikke der på hytta, den har stått sånn i 4 år. Og så kan du prøve å fikse den, men du får det aldri til. Nummer 2, det er at du kan ta på deg godsokkene når du sover. Nummer 3, det er at du kan drikke litt vann. Ok, god natt. Det gøyeste er at ikke det er vann oppi denne. Nummer 4, du kan skru på en lampe hvis du skal lese. Noe å lese her, så men bare les. Håper det ikke lyst til å kose deg. 5! Hvis du liker chips, spis chips. Du kan kose deg hvis det er akkurat nå vi høstferie på hytta. Er på hytta nå. Men du kan kose deg med chips hvis du er på ferie på hytta, for at da er det viktig å kose deg hvis du liker chips. Eller så spiser du bare noe du liker for å kose deg med det. Du liker. Tusen takk for at du så på. Trykk like. Abonner, kommenter. Hvis de videoene her bare er litt korte, så er det bare fordi at jeg er på hytta nå. Og så, hvis altså hele den uka her, så er det kanskje, altså halve den uka her som kommer, da er det kanskje mange videoer på hytta, men det er fordi at jeg har filmet 3 videoer nå. De andre 2 har du sett, og denne. Det er derfor alle videoene er i dette rommet her, og på hytta. Det neste blir kanskje hjemme. Vi får se. Trykk like og abonner, så ses vi på torsdag. Tusen takk for at du så på. Ha det bra! Gjør den, alt. Ha det! Jeg kan dabbe.